Hva gjør oss til menneske? I tider som dette. Hva skiller oss fra dyrene? Kjærlighet. Savn. Håp. Kom! Jeg tror vi alle kan ha godt av et lite avbrekk med denne skrekkelige hverdagen. Er du ikke enig? Å overleve er ikke nok. Vi mennesker trenger å føle. Hotellet er scenen. Dere vil nå få utdelt masker. Det er skillet mellom dere og skuespillet. Hva er det skuespillet som? Mamma! Alice? Har du sett en liten jente, ja? Alt er en del av teatret.